Det ikke toalett her en plass? Du finner det rett bort til gangen der. What the hell are you planning to do? About what? They're fucking screwing you out there. Husker du det vi snakket om tidligere? Om det jeg skulle låne? Jeg tror vi kan si at du skylder meg nok tid fra før, da. Vær så snill. Jeg ber deg. Jeg tror vi sier oss ferdig med de greiene der, ja. Ja, greit. King, baby.